God morgen! Det er mandag, og det er tid for jobb. Jeg skal jobbe noen timer i dag, og så skal jeg og hente Pia på kurset. Og så skal vi forhåpentligvis hjem, kanskje rekke å filme to videoer, og så skal jeg kjøre opp på jobb. Så ja. Nok et startkurs er ferdig. I dag handlet det om mat og følelser, og jeg husker at det var her Guro hadde en aha-opplevelse. Jeg har vel, om jeg har på en måte villet sagt det høyt eller ikke, er jo en ting, men jeg har jo alltid visst at det er en sammenheng mellom det å spise og følelser. Så jeg har vel alltid visst det at jeg spiser følelsene mine, som noen kaller det. Bare det at hvis du kjeder deg, så går du i skap og ser om du finner noe å spise, det er jo, da spiser du fordi du kjeder deg. Kjeder deg er jo en følelse. Er du glad, så spiser man. Er man lei seg, så spiser man. Man bruker det som en trygghet, som en beskyttelse. Altså, det er på en måte det det handler om i dag, da. Så det ble ikke noe aha-opplevelse på meg, men jeg føler også det at selvfølgelig så er det nyttig å prate om. Det er interessant å sitte og høre hva andre sier, for du vet jo hva du selv tenker og hva du selv gjør, men å høre og sitte i rom sammen med 14 andre som er helt like deg, det er veldig spesielt. Det er veldig betryggende, fordi du føler deg ikke så veldig alene med det, og du vet det at ok, det finnes andre mennesker som også gjør det her, men nå er vi 15 stykkene her, vi er i samme båt, vi spiser følelsene våre, men nå skal vi ikke gjøre det. Så det er det som på en måte jeg tror jeg får mest ut av startkurset, er den der å finne mennesker som er i samme situasjon som deg, da. Og det var jo det Guro sa, at på en måte var det store også. Så jeg merker jeg får veldig mye ut av det. Nå begynner vi i gruppa å kjenne hverandre litt bedre, så det er liksom, man tør å si noe mer. Jeg sa ikke noe i dag, men jeg har jo skrevet ned tankene mine, da jeg. Så vi får begynne der. Men du merker det at flere og flere tør å si noe, og det er liksom bare, det er en litt mer flyt i gruppa, da, hvis jeg kan kalle det det. Så, nei, jeg er veldig fornøyd med kurs i dag. Vi snakket også om den infodagen vi hadde forrige uke, bare sånn for å oppsummere litt og hva vi syns om den. Jeg syns den var veldig bra. Det var ikke noe sånn ny informasjon for meg, men nå er jo jeg såpass heldig at jeg har levd med et levende eksempel, da. Så jeg får jo på en måte, har jo førsteradsplass til mye som andre ikke har, selvfølgelig. Så hva skal man kalle det? Nå forsvant det jeg hadde tenkt å si. Så ja da. Nei, det forsvant. Men nå skal jeg snart på jobb, så vi skal kjøre av gårde. Vi har fått en pakke i posten, så vi skal prøve å få hentet den før jeg drar på jobb. Det er helt idiotisk hvor de har lagt post i butikk og hvor postkontoret vårt er nå, men det får være en diskusjon en annen gang, for at nå må vi gjøre oss i stand. Vi har gitt bort det gamle kjøkkenskapet, så jeg må bare vaske over hyllene. For det, altså, de som skal ha det, de må jo gjøre det de også, men det er jo greit at det er litt grann rent i hvert fall. For det her er jo et godt brukt skap, så derfor så ga vi det bort. Vi ga det ikke å ta noe betalt for det. Så vaske, vaske, og så skal jeg ta og kle på meg og så gå mot Albi. For jeg skal gå tur på Albi sammen med det. Så det er jo godt brukt, så jeg får ikke bort alle merkene, men ja, ja. Her på gulvet, så tar vi rydder opp der etterpå. Da er treningsantrekket på. Jeg har gått for en sånn college-jakke,
sånn college-genser-ting som jeg kjøpte på Fretex. Jeg er litt redd for at den her kommer til å bli varm, men det driter jeg. Og så treningsbuksa mi fra Lindex. Den er veldig behagelig å gå i. Så nå skal jeg ta med meg ekstra batteri, ledning, og så øretelefoner og så gå, fordi at tenkte jeg skulle fange noen Pokémon mens jeg var ute. Ja, det er så fin. Jeg er bedre tenner enn deg. Hvor kommer den ved da? Kom her. Det er min. Kom her. Jeg har ikke det godt da. Det begynner å nærme seg slutten av en ny dag, holdt jeg på å si. En annen dag. En dag til. Anyway. Nærmer seg slutten av en dag! Yes. I dag så skal vi bare hilse til noen som har bursdag. Folk har bursdag! For det første så vil vi gjerne gratulere Emilie Møller med dagen. Gratulerer med dagen! Vi setter så pris på at du ser på videoene våre. Det er venninna di, jeg tror kanskje hun heter Emilie også, som sendte oss melding på Instagram og spurte om vi kunne hilse deg, og det gjør vi mer enn gjerne. Og så hadde Pia fått... Ja, Thea har bursdag. Thea. Så gratulerer med dagen, gratulerer Thea. Gratulerer med dagen, Thea. Og så er det en som heter Silje, tror jeg det var hun het. Så jeg skal sjekke, dobbeltsjekke. Skal vi se. Ja, Silje har også bursdag i dag. Gratulerer med dagen, Silje. Og så var det en til. Ja, vi skal hilse til en som heter Kristoffer, som blir 17 år i dag. Det er typen til en vi har på Snapchat, men jeg husker dessverre ikke hva hun heter. Jeg skal se om jeg finner ut. Ja. Men i hvert fall Kristoffer... Jo, jeg tror hun heter Catsy, tror jeg hun heter. Ja, Kristoffer, gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen! Veldig hyggelig at vi får lov til å ønske folk som har bursdag gratulerer med dagen. Det er gøy. Nå skal jeg redigere vloggen, og så skal jeg gå og legge meg. Jeg skal opp tidlig i morgen på jobb. Ja. Så, nå er jeg trøtt. Veldig trøtt. Alt for mye frisk luft i dag. Fysj av meg. Ja, fysj, det er ikke sunt. Nei. Tusen takk for at dere så opp i dag. Håper dere har en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta. Natta.